alltid vært med pappa på biløp. Det har alltid vært sønn til Petter Solberg. Men nå det jeg som sjåføren I familien da. Jeg skal bli stor gutt. Jeg skal flytte ut av huset. Det bare 20 meter, ja. Oliver har jo enorm konkurranseinstinkt, så man må være smart på et såpass tøft løp. That's my son, Mark, I think. Team Solberg, ny sesong I januar på TV Norge og Discovery+.